folkens! Og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen! I dag, folkens, så er vi i Danmark! Vi er i Aarhus by. For da at dette er en god story da. Altså, hvis alt funker, så har det kommet en video for litt siden. Der jeg var i Kristiansand og i dyreparken. Og etter jeg var i dyreparken, da skulle vi til Stavanger i en natt. For at det slapp med å kjøre så masse. Og så kom vi der til kaien da, i Kristiansand. Og så sa mamma og pappa, åh, tenk om vi skal ut til Danmark da. Og så sa jeg, åh, ikke misunne oss, det høres så gøy ut. Og da hadde pappa og mamma bestilt danskebåtenbilletter og hotell i Aarhus. Så de kjørte sånn meg inn på danskebåten. Så nå er vi i Danmark da. Så i dag så skal vi gå litt rundt i byen, men først så kommer strand. Bølgen er litt, ja. Så da blir jeg tilbake til hotellet, og det blir da House Room Hotel Tour. Du trykte på noe. Nei, du kan jo ikke filme da. Ok, så da har vi kommet oss til hotellet, folkens. Så først og fremst vil jeg gi en shoutout til søsteren min som gadd å filme dette. Ja, men, og så, da skal vi inn på rommet, og det er 802 på Radisson Blue, et eller annet. Så, for å åpne dette rommet trenger vi dette kortet, så da bare gjør vi sånn. Så stig på folkens. Så her kommer egentlig bare et rom der du tar av skoene. Men da må du ta det ned i dag. Da kommer lyset på. Så her tar du bare av skoene, noe enkelte hyller, noe greier. Og så er badet ganske så enkelt. Og greit, en dusj der, og en vask der, og en dass der. Så det var badet. Og så skal vi videre til mamma og pappa sin seng. Åh, jeg elsker pizza! Ja, det var lillebroren min. Ja. Så der så vi de. Her er det nok turistmatgreier. Og så kommer vi til masse bagger. Og så... Så her er det masse bagger og et kontor, der kan jeg egentlig pleie å bare se på iPaden. Og sekken min med noe solbrille og krit. Og så kommer du til meg og Kajas seng, der nede sover jeg og Kajas sover der. Og så et nattbord, og så sist, men ikke minst, så får vi her, jeg får med vakre Aarhus by, så det er vakkert. Så da, folkens, nå skal vi ned til byen. Så da, folkens, da snakkes vi på vei ned der.
verdens beste brus. Så var i Danmark. Då släng nog på en like. Så folkens, tusen tack för att du blev med mig till Danmark. Detta här är en video jag har jobbat för ganska länge. Så folkens, like, abonner, kommenter. Jag dubbel beep.